Hvor går turen? Vi går turen til Atlasfjell i Marokko. Nå har vi satt her og drukket kaffe og pratet her i 6 måneder. Så var det virkelig på tide at vi får undergjort. Helt enig. Vi kan komme oss videre her. Hvor mange er dere som drar? Vi var jo 6 da, men folk faller fra. Det er prestasjonsangst som begynner å bli gjeldende. Ja. Så nå er vi bare 5. Ja. Ja, ja. Vi får se hvem som dukker opp her. Det blir spennende. Vi snakkes. Her har vi også en del av delegasjonen. Earn Your Turns Production. Der må du komme litt mer smør på det du bader. Bassenk. Utendørs bassenk. Her har vi da deler av skianlegget. Ikke veldig mye snø. Forhåpentligvis blir det noe bedre når vi går på. Smakte det, Kristian? Ja, nydelig. Hva har du spist for noe? Eselkjøtt. Eselkjøtt? Ja. Flott. Esel er helt fortreffelig. André, jeg vil gjerne anbefale ålen. Den var helt fantastisk. Kan du holde den opp litt for publikum? Sånn, ja. Flott. Jeg hadde ikke kjøtt. Nei. Georgie, du gikk for det safe. Potet. Potet. Så er det ikke full av potet. Ja. Hvor er det sliter opp? Det blir bra.
Learn Your Turn Production. Ikke bruk hendene. Hva gjør det? Nei, kroge. Det greit oppi ura? Veldig, veldig. Veldig bra. Det er mer fantastisk stedet enn her. Nei, det var perfekt. Innstill deg her. Zoomer inn på Åkameiden. Kom igjen. Her er Åkameiden. Nå på vei ned. Lett i steg, Jørn. Ja, piece of cake. Barne, barnesiren. Barnesiren. Ja, Kristian, kom du snakke med gjeteren, eller? Ja, han ville ikke at jeg skulle ta bilder. Han ville ikke, da? No, nei, nei. Og seriøst? Ja, jeg tok noen bilder til det. Ja, selvfølgelig gjør man det. Merkelig ganske, sånne skjeggete geiter. Rare geiter. Ja, da har vi sikkert. Det er fint her. Nå skal vi bort og drikke te hos han guiden. Det ender opp med at det blir mørkt før vi kommer oss hjem til Åkameiden. Det er vel 3 timer herfra til Åkameiden, og nå klokka 7 på kvelden. Jeg hører bønneropene. Bortsett fra han der da. Ja. Fortell litt om hva vi, hvorfor vi er her vi er nå, da. Er det noe vi... Jo. Nei, nå skal vi ha litt te nede i en bærbarhetsgrøn. Hæ? Må du søke tilflukt, eller hva heter det? Ly for natten. Ly. Søke ly. Det har kommet noe jord på linsa di. Jeg vet ikke hvor. Det er jo et sånt sted vi kan campe, da. Ja. Jeg skulle ikke ta med meg, fordi du slukte ned. Nei, fy faen, hva skal du gjøre? Jeg er litt kipp på senga mi. Jeg har lyst til å ligge i skje med garage. Jeg ser hva som ble det stikket, da. Kommer nå. Dette har vært en kjempefin tur. To tommer opp. Nei, det har vært en veldig bra tur. Litt lenger enn det vi kanskje hadde trodd. Nå skal jeg være helt enig. Men gutta har gått mot på... Jeg tror det tar 3 timer på å gå tilbake. Hva? Jeg tror det tar 3 timer på å gå tilbake. Ja, det gjør det. Nå er jeg på vei tilbake til Åkameiden. Klokken er kanskje 7:30. Nå går vi i rekke og rad med lys. Med lykter på hodene. Nå har vi vært nede og drukket te. Har fått kjeks, cola og sjokolade. Nå er jeg på vei over fjellet og ned i Åkameiden. Dette ble en litt lengre tur enn vi hadde regnet med, men en stor opplevelse. Uansett. Bare litt kronglet å gå her, men jeg får filme litt etter hvert. Så har vi der, og så har vi Kristian bak der. Dette her er en spennende økt. Da har vi kommet til Marrakesh. Marrakesh. Ja, en eller annen plass, kanskje ikke inn i Marrakesh da. Nei. Men vi vet ikke veldig helt hvor vi er. Vi har, Andreas har spottet en restaurant på kartet. Han er jo, Andreas er jo guide nå. Se her, ja, da er vi i Tyrkia. Tyrkia? Marokko. Er det Marokko, er det? Og du har fått deg... Nei, jeg prøver noe nytt i dag, da. Gjerne for å se Benlo. Disse her gutta her er jo litt sånn... Jeg tør ikke prøve noe nytt. De er litt mer risikovillige. Jeg tør ikke gjerne Marokko. Det smakte, eller? Det synes det godt. Ja. Tradisjonell marokkansk mat. Så flott. Det ser veldig bra ut, da.
Han driter den. Han driter den. Han driter den. Long picture. Long. Vi snakker jo gutt. Vi snakker jo om peoples.